er begge spillerne i gang, og da er vi spente og ser hvilket dekk Kjeks har valgt. Kjeks velger å gå inn i control matchupet, eller nei, mener mirror matchupet. Og vi får se hvem som kommer best ut av det. Vi får se hva slags kort Kjeks har. Stort sett så er disse druidexene ganske like, og jeg vil si at kanskje Profix har en bedre start her, ettersom han får ut Shade of Naxxramas turn 1. Men han kommer til å være avhengig av å trekke noen kort som han kan bruke midgame. Profix velger å ikke attacke her, og jeg vil jo tro han heller ikke har noe hast med å gjøre det. Dersom han attacker med denne Shade of Naxxramas, så kommer den til å bli enten silenced eller drept av Keeper of the Groove. Og jeg tror nok han bare vil ha den concealed inntil videre. Jeg tror han selv vet at det er fare for at den kan bli fjernet med Keeper of the Groove. Men han velger å presse gjennom damage. Noe man sier er kanskje et dårlig valg. Så vi får se om han silencer den og attacker med Sunfury. Ja. Ellers kan han bruke Swipe. Men Swipe er såpass sterkt removal-kort at den er greit å ta vare på til senere. Og han har enda en Keeper i hånda si. Profix mangler litt place mid-game for øyeblikket. Men han har Azura Drake neste turn, og det er heller ikke mulig at Kjeks kommer til å spille en taunt innen Profix får mulighet til å spille The Black Knight. Jeg sitter litt spørsmålstegn ved bruken av Keeper of the Groove allerede nå, men siden han sitter med Double Savage Roar på hånda, så kan det være lurt ettersom han setter opp for kombinasjoner her. Og han gjør at han frister Profix til å spille Shade. Nei, bruker Shaden sin til å trade. Og nå har da Kjeks mulighet til å fjerne boardet til Profix med Swipe. Pluss attack fra Keeper of the Groove. Dessverre så har ikke Kjeks en mer mana, så han kunne fjernet Shaden med Hero Power etter Swipe. Men jeg tror likevel han ønsker å trade dette boardet her. Men det virker som om Profix har en bedre hand for øyeblikket, ettersom Double Savage Roar og Big Game Hunter ikke får noe særlig nytte inntil videre. Profix velger å være aggressiv og charge inn mot Kjeks, og jeg tror dette er et godt valg ettersom han sitter på en Savage Roar og kanskje kan drawe Force of Nature med denne Ancient Lore. Kjeks er nå ned på 17 HP, og dersom han ikke fjerner Ancient of Lore, så risikerer han å være død ganske snart. Profix har enda ikke brukt eller trukket en Force of Nature, men siden han har to i dekket, så kan det hende veldig snart. Kjeks velger å spille Big Game Hunter. Det er vel ettersom at Druid stort sett ikke har minions med mer enn 7 damage. Det er enkelte som kanskje spiller Ragnaros, men utenom det så er det veldig, og Dr. Broom, men utenom det så er det få minions som Ramp Druid stort sett spiller, som har mer enn 7 damage. Og på denne måten så setter han seg opp for at han kan få brukt Savage Roar-ene sine snart. Han ønsker å få minions ut på bordet. Profix valgte å bruke opp Savage Roar, som gjør at han ikke har combo neste turn. Det setter jeg litt spørsmålstegn rundt ved, for at jeg tror at hvis Kjeks hadde hatt Innervate Force of Nature Savage Roar combo nå, så hadde Profix dødd uansett. Eller
hvert fall rimelig snart. Men det er nok det safeste play inntil videre. Hvis Czech spiller Druid of the Claw i tåntform her, så har jo Profix mulighet til å bruke Black Knight til å fjerne den ganske effektiv neste turn. Dessverre for Profix har han ikke én mer mana og to Wildgrove på hånda, så han får ikke trekket noen kort med Wildgrovesen sine ennå. Og han får heller ikke spilt Shadow Veneti, men han også vurderte, ja, han velger å spille Big Game Hunter. Fordi, som sagt, så bruker ikke Druid særlig mye taunts. Jeg mener særlig mye, det der ble helt feil. Druids bruker veldig mye taunts. Bruker ikke særlig mange creatures med mer enn 7 damage. Nå ser det ut som om Scenarius er et fantastisk draw her. Han kan velge å buffe sine egne creatures og presse gjennom veldig mye damage og true lethal neste turn, eller han kan sette opp to taunts som han antageligvis kan stoppe dersom Czechs har kombinasjoner. Så jeg vil tro at Profix leder ganske kraftig i denne situasjonen. Han velger å ta det safe playet og taunte opp, og jeg tror denne matchen er over. Han prøver vel å trekke seg inn i et eller annet, men jeg vil ikke tro det er noe som kan redde Czechs for øyeblikket. Ancient of War kunne kanskje reddet han litt, men nå har nok Czechs dessverre tapt. Så gratulerer til Profix, han begynner å snu denne matchen her. Nå er stillingen 3-2 til Profix, nei til Czechs mener jeg. Og Czechs sitter igjen med Warlock og Warrior. Det er spørsmål om dette var det, å velge Mirror Match med var det beste valget. Men Czechs kan ta sånne sjanser fordi han fortsatt har muligheten å spille de andre deksene senere.